må vel se å komme her og gå på skolen. Skal ikke du inn her, da? Hovedinngangen for hotellets gjester. Personalet bruker personalinngangen. Men nå får du skynde deg. Ja, det ikke så farlig. Og jaså? Det fotball jeg skal satse på i kveld. Ja, men skal du satse på fotballen, så må du satse på skolen, Henning. Så enkelt er det. Det er bare bortkastet tid. Vålerenga trenger folk som har det både i hu og beina. Ja, det er egentlig sant. Naturfag er en ganske viktig fotball. Ja. Ok, men ikke glem å si fra at du ikke kommer på treninga på fredag. For da kommer mamma hjem, vet du. Er det sikkert at hun kommer, da? Helt sikkert. Det er jo å snakke med henne. Ok. Ok.